1 kilometer igjen til største forandringen i livet vårt, Per. Det er her det skjer. Det blir jo hyggelig. Vi er i Sverige på vei til hippiefestivalen No Mind. Festivalen er Europas største i sitt slag. Og hver sommer kommer rundt 1000 søkende mennesker fra hele verden for å finne seg selv og meningen med livet. Depresjon er et av vår tids moderne verdensproblem. Og på No Mind-festivalen mener de at all endring må begynne i deg selv, med tonnevis av kjærlighet. Festivalen fungerer visst nok bedre enn lykkepiller, men hvor lenge varer det? Og løser det egentlig noe for verden? Det skal i hvert fall bli spennende å se om Per og jeg kommer ut som bedre mennesker etter en uke med teltliv og selvransakelse. I så fall vil verden bli et litt bedre sted for svært mange mennesker. Hvilke issues er det du først og fremst vil jobbe? Ah, ikke noen issues. Min selvdestruktivitet, det er det jeg har lyst til å jobbe. For jeg ødelegger veldig ofte når det går som best for meg selv. Ja, vi er jo ganske like der, må jeg si. Men jeg visste ikke at det var et issue. Jo, det... Jeg trodde det var bare en del av sånn vi var. Nå begynner vi å nærme oss, føler jeg. Jeg føler litt sånn vibrasjoner. Det gjør kanskje du? Jeg kjente lenger på det. Nei, Engsbakka! Og så står Angstbakka, det er det sånn. Jeg må jo si at jeg er egentlig veldig skeptisk til hele greia. Jeg spiser ikke helt rått. Se der, ja. Hei! Det så herlig livet ut. Velkommen til Engsbakka. Takk for det. Per, gode venn. Velkommen hjem, heter det her på Engsbakka. Ja, ikke sant. Hei, hei. Hei. Ja, det er hjem, ja. Ja, det er hjem. Hei, hei. Hei. Selv om jeg er norsk, så kjennes det ut som hjem. Ja. Hva tror du er det som er spesielt med Engsbakka? Hjertet og healing-energien her, den er her. I natt så var det så sterke energier her at det lå bare inne og det... Det var sånn, altså. Det er sant, altså. Bra, vi får finne tingene våre, da. Komme oss opp på feltet. Ha det, ha det godt, da. Du lille ryske tyske. Du virker så skeptisk. Du må liksom slippe all negativitet opp her. Ja, ja, ja. Jeg prøver å loosen opp. Ikke sant? Dette er jo du som er glad i Woodstock. Dette er Woodstock. Frika kjæringer. Woodstock møter Mo-markedet. Jeg er på Engsbakka for å... Jeg har blitt presset for å bli med her. Jeg har liksom litt problemer med all den klemmingen og det følgeriet egentlig, da, med ukjente mennesker, så det blir ikke så lett. Du kan få en Engsbakka-klemming. Engsbakka er kjent for sine lange klemmer. Og den varme åpne atmosfæren slår imot oss når vi kommer. Det føles helt fantastisk. Bittelitt påtrengende.